Kjole opp alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til Go Home Dinosaurs. Nå skal vi prøve disse nye kortene her, fine plasseringer for de her. Vi bare ser på, der putter vi en sånn vanlig greie sånn der, der putter vi en vanlig greie sånn der, og så is her. Dette skal være fint med plass til. Ja, bare ta en is til da, så freister vi. Freister vi? Nei, vet du hva, vi gjør ikke det. Vi tar heller virvelvind. Hva gjør den her da? Hit for massive damage, Dino's biggest weakness. Meteorer, det er litt gøy da. Det er litt humor i min bok. Klarer vi å spare til en sånn i starten? Å nei, det er faktisk akkurat nok til en hel sånn greie her. Det er jo veldig hyggelig da. Ok, da plasserer vi ut den greia der da. Fy søren, den kometen er ikke noe kødd ass. Da plasserer vi ut en liten... Nei, jeg tok ikke den fra... NEI! Herregud! Sånn, da er vi tilbake der vi slapp. Nå skal vi plassere den isen på riktig sted. Sånn, det jeg tenkte var veldig fint å ha en is der for å bare starte nedsakkelsesprosessen. Jeg satser på at den skal klare å ta hånd om det meste her nå, så jeg bare kan fjerne litt sånne plagsomme greier. Oi, tar den ut mange sånne, eller? Oi. Hva skjer når den treffer her, da? Boom, tar du dødsmø. Ok, det er bra. Oi, men det var veldig mye her. Oi. En til nå, så har vi en til kometgående. Der får vi den. Så plasserer vi oss der, og så tenker jeg det skal gå ganske greit det her. Behold! Dette går jo av seg selv, da. Sier jeg nå, helt til det feiler, da. Og jeg har vært for grådig på å ta ut de forbanna steinene. Det går greit det her, ikke? Go Home Dinosaurs stopped working. Hva i huleste? Lord, da får vi bare prøve på nytt da. Sånn, da er vi så cirka tilbake der vi slapp. Venter vi på to kokosnøtter til, og så skal vi få enda en sånn meteorgreie. Det er jo ganske fett da. En kokosnøtt nå. Hva skjer, buddy? Der er den. Og vi steller oss der og får ut den siste. Boom. Jeg tipper det her skal gå ganske greit, ass. Kan vi begynne å supplere litt med de andre tårnene vi har med her? Se de der da! Fy søren! Oi. Det er farlige greier, de svære der tåler jo fremdeles ganske mye da. Men ja. Hver eneste kommer jeg ta veldig, veldig mye liv av dem da, så sånn sett er det jo ikke så gærlig. Det er ikke så bjørn gærlig, sier det er de. Jeg aner ikke hva jeg driver med. Det er sent nå. Ja, det her går jo kjempefint. Det her går kjempefint, da. Kan vi supplere med litt maskingevær her. Plukke opp det gullet der. Sørge for at vi ikke fucker opp nå. Det hadde vært veldig fint, da. Nei, hva er huleste? Nei, det her, den går jo hele veien hjem, jo! Herregud, så irriterende. Ja. Da var det ikke perfekt test av de greiene der da, men det kom masse gull her, og vi klarer ikke å plukke opp alt, sånn som alltid, men vi gjør så godt vi kan, og vi klarte mappet i hvert fall, ok. Vi prøver å gønne på i ganske lik stil, vi. Spørsmålet er om vi får tid til å plassere ut en sånn i tide. Og nå har vi snart plass til den i hvert fall, vi trenger finnes to kokosnøtter til. Sånn. Og siste kokosnøtten der. Så prøver vi å plassere den ut. Ja, han blaster de der ganske radig, for å si det sånn. Vi kan ta ut litt mer steiner imens vi. Ja, vi har litt strøm her, ja. Ok, vi prøver på det. En til kokosnøtt, der kom den. Og så steller vi oss her, og så plasserer vi ut den. Nei, vi... Å, fy fader, Ulan var nesten jeg plassert den feil. Nå må vi steppe opp gamet vårt litt her. Sånn. Nei! Åh, det var så vidt, ass. Ok. Og så gikk den på den, ja. Dette er jo et forbannet problem, da. Ikke bruke opp kraften din på den der nå. Nei! Kom igjen, baby! Åh, herregud, dette går kjempedårlig! Ble for grådig i starten her. Ta og sette litt virvelvind på deg nå. Ok, da har vi brukt opp den.
Vi trenger en til kometgreie gående her, altså. Jeg tar den vel ut i, gjør den ikke det? Her, ja. Ok, to til for en til komet. Men nå, kometen tar vel alle de der nå? Nå håper jeg da endelig. Ja da, oi. Da snakker vi kometbusiness, gjør vi ikke det? Da ser den der. Ja, det der det mest trøkk, ikke sant? Uff. Spørs om de kometene alltid trenger, da. Jeg har faktisk tatt med en mer komet enn hva vi i det hele tatt kan plassere ut her, så det blir jo veldig spennende å se om vi greier. Jeg tror jeg burde brukt en del is her, ja, for å stoppe sånne... For å stoppe... Ja, for å gruppe de opp i klinger, mener jeg. Herregud. Brain fart... Ok, vi trenger en kokosnøtt til nå. Jeg tror ikke det her kommer til å gå, ja, fordi de raptorene der er jo et salig makkverk. Og da, okay, der fikk de gruppa seg opp litt, det er bra. Det er i hvert fall veldig bra. Vi kan plassere ut en til også, men da trenger vi masse mer kokosnøtter da. De kometene var effektive da, det gjelder bare å bruke de riktig. Kometer og is tror jeg er koden til et lykkelig liv. De der blir gruppa ganske bra sammen av strømmen da. Is og strøm og komet. Det er den hemmelige koden sin. Oi. Det er effektive greier. En til sandballen da. Der er den, vet du. Så får vi vår fjerde komet. Men det der at jeg har 5 tilgjengelige kometer, det er en stor, stor feil å gjøre. Jeg kunne kjøpt noe greier som ville vært mye mer effektivt. Nå får jeg bare satse på at det går bra nå da. Det er 4 kometer som regner ned på dem da. Og nå er det hele den gruppa der som får det, ikke sant? Det kommer til å gjøre vondt for dem. Se der, ja. Men nå er det en liten lurendreier som ser ut til å snikke seg innom, bortsett fra at jeg kastet en stein rett i knotten på den, jeg vet du. Ok. Skal vi se. Hvordan går det, kompis? Ja, da, det er bra det der. Jeg tror det her skal gå fint, ja. Oi. Ja, men det var sløsete bruk av komet, men jeg klarte det uten å miste den eneste biff likevel, jeg. Det er veldig bra. Vi prøver en level til. Det er sikkert noe kometbruk der også. Åh, jeg kan ha et helt kort til. Jeg har aldri fått maksa ut kortbruken min nesten, da, så det er jo det samme. Så det er well done. Perfekt. Greit, her kjører vi is og komet på det mappet her, så får vi satse på at det går bra. Det er plass til en komet her, og så en komet der. Så derfor er jeg bare 2 kometkort nå. I starten må vi tydeligvis jobbe litt for oss selv. Det skal gå greit. Skyt den da, for svart. Jeg må bli bedre på å plassere han der riktig også. Der skal vi plassere den, da får han skutt litt lenger. Boom. Ok, det er bra. Kast en der, og så kaster du på Buddy. Vi har vår første komet, det er bra. Kast på han da. Der, oh. Der har vi den... Første greia nede. Ta nå. Nei! Hvorfor? Å, det er så irriterende, altså. Vi trenger en til komet up and running her. Uff. Det irriterer meg alltid litt når vi ikke får alle 3 stakes, altså. Det er faktisk ganske irriterende, spør du meg. Her er den tatt ut. Da får vi ta litt steiner. Her har jeg lyst til å ha en is når tiden er kommet. Men først vil jeg ha en til komet, rett og slett. Ja. Kom igjen, den skal vi kaste på en dino, altså. Der, ja. Vi har en til komet gående. Der, vet du, baby! Oi, sant. Nå kommer Dawn Explosion. Nå kan det fort bli sabla farlig her. Hva i huleste var det der? Der, ja. Uff. Nå kan jeg samle folk her. Stopp han der, så du kan sprenge de der to sammen. Der, vet du. Se der. Det er det vi snakker om. Det er det som er så vakkert med istårnet.
Kom igjen, baby. En til nå, så har vi gått i gang til is. Til is her nå. Sånn, ja, baby. Så nå, hvis det kommer flere sånne, for eksempel. Å, så springer de sammen. Se, så vakkert. Det er så vakkert. Synergi, kaller man det. Synergi, folkens. Sånn. Det skal gå ganske greit, jeg. Skal det ikke det? Jeg kan ta litt sånne steiner, jeg. Ja. Ja da. Vi kan få ut litt mer deilighet, da. Sånn, litt is der også. Doble opp med isen. Vi må ha alle steinene. Det rekker vi ikke det nå, fordi vi klarer det så innmari lett. Det var bare i starten jeg feilet litt her. Nei, og nå kommer det dinosplosjon. Ja, ok, jeg skjønner. Da vil vi ha ut en til sånn lurendreier, sånn der, vet du. Og se på det her, da, når isen jobber med kometene. Is og komet. Altså, isbre og komet. Det er ikke de tingene jeg snakker om at tok ut dinosaurene. Jeg tror begge to er riktige, ass. Og kan vi få ut den siste steinen? Ja da. Det var deilig med den deilige synergien! Skyt da. Der ute. Fantastisk. Det var deilig. Tusen hjertelig takk for at dere så på, folkens. Vi kom oss gjennom nok et vanskelig map. Nå har vi kometen i vår hule hånd. Gleder meg til å bruke den mer. Vi ses i neste episode neste uke. Jibbidi-bibbidu!